jobben. Hun de kjede seg et annet sted. Petter skulker skoen. Han har trøbbel med å følge med. Mari kaster små stein etter fuglene i parken. Vi risser stykke ord med kniven sin i barken. Dagsrevyen melder siste nytt fra NTB. Og tantan i rapper i supermarkedet. Tantan i rapper i supermarkedet. Einar går til krymper. Han har ingen andre steder å gå. Lisbeth venter unge. Det kan ikke bare henge nå. Tore venter hele kveld. Uten at det ringer. Lise skal på ferie til Spania med Inger. Det blir melk om olje funnet i Nordsjøen et sted. Og tantan i rapper i supermarkedet. Tantan i rapper i supermarkedet. Tantan i rapper. Tantan i rapper. Tantan i rapper i supermarkedet. Tom har kjøpt seg bil og kjører Trondheimsveien opp og ned. Marianne er syk, men ikke mange merker mot det. Helle satser av art for å få knekt den siste flaska. Han tar med seg Erik hjem, men ikke av seg maska. Enda et atomvåpen er prøvesprengt et sted. Tantan i rapper i supermarkedet. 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 Tantan i rapper i supermarkedet.